Vi skal nå se på hvordan du som lærer kan gå inn og finne arbeidsmappene i norsk. Som lærer så går jeg da først inn, velger jeg emne Ped norsk. Og kommer inn på Canvas. Her går jeg da inn, og så velger jeg personer. Og der finner jeg 'Norsk mappegruppe'. Trykker jeg på den. Her får jeg en oversikt over alle mappegruppene som finnes. Til å begynne med så vil de være nummerert, og eh, disse numrene må studentene endre så at de får litt mer fornuftige navn. Og helt nederst her er et eksempel. Norsk mappegruppe, Kari nordmann. Så kan jeg klikke på den, og så ser jeg hvem som er i gruppa. Jeg kan også gå helt på høyre her. Og så kan jeg gå til gruppas startside. Når jeg gjør det, så kommer jeg på startsida til den gruppa. Dette er et gruppeemne, altså et sted der gruppa kan jobbe. Og I utgangspunktet så vil det jo være bare Kari Nordmann som er her inne. Men så vil hun legge til hvem som skal gi tilbakemelding på hennes tekst etter hvert. Og det skal jeg lage en video for hvordan de gjør det. For å se de filene som Kari har lagt inn så kan jeg bare som lærer gå inn på filer, og der får jeg opp alle de filene som er her. Jeg kan velge å laste ned en fil hvis jeg ønsker å gi tilbakemelding. Og så kan jeg da laste den opp igjen etterpå som en redigert utgave. Hvis jeg bare vil raskt gå inn og se på hva som er innholdet i en eh, tekst, så kan jeg bare klikke på den. og da... Får en forhåndsvisning av teksten, som jeg kan scrolle gjennom og lese. Her er det ingen kommentarfunksjoner. Her kan jeg bare lese teksten. Jeg har også muligheten til å laste ned, få litt informasjon om filer, eller bare lukke. Hvis jeg nå skal gå til en ny gruppe, så kan jeg enten gå helt tilbake til start, eller oppe til venstre her, så finner jeg byttgruppe. Nå kan jeg bytte til gruppe to. Og Her er vitsen med at de gruppene skal endre navn ifra eh, Sånn at tallet blir bytta med et navn til den personen som har den mappa. Nå kan jeg gå inn på denne gruppa sitt og gi tilbakemelding. I denne gruppa er det da Marit som har den. Hvis jeg går på filer her, så vil jeg se at hun har ikke har lasta opp noe ennå. Når Marit skal eh, ha tilbakemelding, så må hun legge inn den medstudenten skal gi en tilbakemelding. og Det vil det være en egen video for. Når du er ferdig med å gå gjennom alle de gruppene du skal se på, og har lyst til å gå tilbake til Kalmas emnet, så kan du trykke på 'Norsk mappe gruppe 2'. Da hopper han opp et nivå. Og så kan jeg trykke 'Pedagogikk norsk'. Da hopper han opp et nivå til, og da er jeg tilbake til pedagogikkemne, altså PED norsk. Det var det.